Magnus Fischer, i morgen det siste kampen før jul borte mot Stjernen. Ja, det bare å kjøre på da. Siste seieren før jul. Det har vært 12 av 12 poeng så langt i desember. Fire seire på rad. Det har vært fire seire på rad tidligere, så har det stoppet. Skal fortsette nå med femte da. Ja, nå skal du ikke stoppe for å si det sånn. Nå er det full pott fra Stjernen, og så kommer nissen. Dere har vunnet begge kampene mot Stjernen så langt. Sist her på Sødden, 3-2 i begge kamper. Ja, sist i Stjernehallene var det fryktelig bra trøkk, så får håpe det blir nå, så skal vi ta med poenget hjem. Hvordan skal dere vinne kampen i morgen? Hva er det dere tar med dere fra torsdagens kamp? Nei, må ta med oss det at vi vinner på en halvdårlig dag, så er det bare vinne igjen da, på god dag. Dere har stilt litt på slutten av kampene, sluppet inn litt sene mål. Hva må dere gjøre nå for å unngå det? Nei, det er sånn småsur gål på konsentrasjon og sånn, så det skal vi klare å luke bort. Bare gi alt i morgen, og så er det juleferie. Ja, da tre poeng, så er det juleferie.